La meg gjøre prat etter det, ikke ut vid Toftavatn, men her inne kajen i Runavik. Hikk, bispor, han bispor i Folkekirken i Färjön. Heimamissionen kjenner han som en prætikoman, han vært i Lorslen i Heimamisjonen. Han har virket ned fra Heimamisjonen som prætikomaver. Han vet og han kjenner. Nå han blitt en bispor. Nå la meg si at der kvoi kallar han for en helvete svika profet og avverdig mødronen iverhøver at lust etter honom, fylgje honom, heva nekka alida honom. Fylgje honom som en åttamanne, fylgje du honom som en åttamanne, så løyer han det bøynt nere i høyta hola helvete. Det sier der. Du er av egløyt han, vars du, Bibelen sier om Sodom og syndena. Og i 17. Peter 3:6 og Judas vers 6 stendur ta sama, at ta i god dømte Sodom og Gomorra, ta sett han tar bojenar fram som et fyredøme, fyre taimon som 17 i tøyne for at liva augodelige. Hva menas ta vi? Jo, de som 17 i tøyne for at liva så som de gjør det i Sodom og Gomorra. De hava finnje sunna avværing at god døme dei vi elde, og i okkara tøy det ikke til at god kommer jo beie til at jeg må være svien. Vesterhaven kommer være brendt ved atom alle som han USA, Russland, Europa, Australia, som alltid har vært javna av hjørene og i det større krøynen. Det var ikke. Men de som tar om å dodge, de som tar av stol, alle sånne fjernaskapen som noen gang fyrir seg, de kommer å vakne opp i helvete, de kommer å brenne videre. Bispor blir spurtur, eller han uttalas, han blir spurtur et eller annet om de samkyndur. For det første så ingen samkyndur. Du annakor streit, eller du en sodomittur. Og samkyndur ikke eldre enn 15 år. Homoseksual omlai 30 år gammalt. 100 kanska. Du finner det ikke i gamle enskun årabøkken. Her finner du bare sodomite. Hikk. Han blir spurtur, hva sverar han? Gjever han grøy på? Avverar han? Nei, han sikler utan han tåsar som en ES-talsmævur, han tåsar at vi må ha samfunnet som rum for atlun. Vi må ikke diskriminera. Vi må ikke fordøma. Teigun styrir vittu i teir født, så han tåsar som en politiker. Han teker angande Guds år inn i mynden, utan at vi skal ikke døma. Ikke døma. Det er annan til. Han tåsar som de aufrelst og gjerra, ta i drønner sannføra teg om sannløgan. Han avværar angand tøy. Og folk heldet til at han gjever året fra gode, det gjer han ikke. Han gjever året fra ES og til globale politiske agendaene, elitene. Det det som han talar fyrir. Du heit ikke undra med en pinn om han enta limur ui elitene på en eller annen måte, etla listrar ordre, han får bo, såles skal du tåsa, 408.000 måneden. Så er du prestaner og bispor, tar og tjenastemenn. Det er ikke bare embetsmenn, men det er noe som heter tjenastemenn. Er du tjenastemenn til landet noen, så er det nesten som om at landet øyer det. Du er torrere. Og det er sånn at du kan nesten ikke missa starve. Du er ansett, du er øyelig tryggur, men det er på den bekostningen at landet og stater nesten øyer denne sal. Prestaner er ikke tjenere gods. Sørst du til at når prester tøvner røntflag og taler ekta og brandprætiko, så er han så starve vanta. Han er bare nevne vanta, hvis han gjør den egg. Så det er kunder slett ikke. Og du sørst anker han prest, anker hending, sier det lyd sinter, men så tøvner der den nye, tar morsi gjerra for en egg av. Det er det som er. Nei, så jeg sier det kun til, jeg vet det, altså, jeg tar ingen ive fra møynarsøy. Jeg vil avvære det kunne møte jegvanne frøyriksine. Og han er nemlig så farligere, han er farligere enn
Hvis han hei vært, skal si der, han nemlig så farlig, tog at han så hampelig og veldomtur. Folk damaren og alt det her. Tog han farligere enn, altså han farligere enn ikke farligere. Titt alt at det farligere. Jeg kommer ikke til å skeie, og det som lustet til mer til å få skeie, ungen får skeie av lustet til mer. Men det som lustet etter Meinar Svartdal og Jekvann Frøyrikssine, og Theodor Nosshaut, og Øron Nosshautun og Tosshautun, statsløntun, tjenestemannon. Tid vanta. De fylgjer slett ikke gode. Og tar presten som røyna tjena gode ekta, tar mot tjena da nyer. Annars det vanta. Så hver øyer at det er? Det kyrkja Jesu Kristus? Nei. Det finst frelst folk her inne, lukka som det finst allerhelst anker frelstur katolikker, som bare borde slapp seg ut ur hesten her, fannaskapen her. Høtti her Francis, og her og størst til alle presten som gjør begge åt og anna, misbrukar bøten og sodomittar og misbrukar nonner og ditt. Her en skilui. Nei, du måst være en bibliotryggvande. Du måst være frelstur, du måst være en bibliotryggvande. Og jeg vil faktisk si at det er faktisk lykka mye som du ganger nærkast enn et litt. Jeg møtes til Jørgen Tryggvand, men jeg ångast han gint jo i 8-9 år. Og jeg har da lykka godt utanfor alt det sirkuset som jeg har innanfor. Minst lykka så godt. Til jeg leser Bibelen hver dag, bid til Herren hver dag, tjene i hånden, gjør det som han kallar meg til. Jeg vet jeg har en spesielle tjeneste. Men det er altså en tjeneste som krever nesten alla mine frutøy. Hon sitter så fint på gjøre dette mer. Nesten alla mine frutøy, så det er konstant i Guds året. Og ta det så brenner iverkjammer, så det til at det skal avvære land og folk, de tingene som ingen annar avvære land og folk om. Og det føler jeg meg faktisk uilatnan til. Jeg føler meg hava salving og kraft fra gode og kall til tess. Du gjør jeg til. Så at jeg oppfyller en post, kan du si, som ingen annar oppfyller. Og det må jeg så bare gjøre. Det er så bare det. Men spennende er det, og gjevande og lønande. Og ja, jeg gjør det til året, til avværende året, som ingen annar gjør det til. Fær å les 17. Peter 3, 5-6, og Judas vers 6. Til at god tar han øyde, Sodom og Gomorra, ta sett han tar bøyene fram som et fyrdøme for tøymon, som 17 i tøyene fra livet av godlige. Så til her var tikkere avværing. God hukte nyer, og han ville føre nyer. Han sendte tår anklar nyer til Sodom og Gomorra. Jeg vet om det var så ringt som til råpe som han har hørt omtarslegner, og til han kom, og til han sa til at menn ville bare, at mennene var givner iver til sodomi, som med vi manne. Ta hadde der sett her, som der kommer hit etter. Ta hala der lott, og kona hans og tvær døtter ut ur bøyen, og da kom eldur ned fra himne, og øyde tar steiner. God kommer at svoja tekkara Sodom og reiver, det kan du bare fortelle til henne. Jeg sier jo, ja, tjetane loppen av tja mer enn øren kvarjon, tenk man i det. Og mer enn øren kvarjon, altså, du var mannjøtene begynner fattla nå. Og kyrkjan, i vrøl ståle på seg kyrkjene. Det eneste du kan ståle på, som du er ståle på, det er Guds år. Det er det viktig at vi får til røyne bøtjene nå. Og han har fått vi nå. Jeg finner henne, og jeg har nekker 100 etter. Kjøtt for å få en containerattrett. Det er spennende. Så først hus i Førjun skal få en. Ikke så vel. Nå var det han som prestor eller bispor og kjenner Bibelen, har pratika
og kjenner og veit. Han veit vel. Jeg har også skrivet det til hans at tverla trutja ferir. Om alt dette her. Og han bæra tåsar om at man skal være hampeligur, det øyneste. Nei, man skal ikke være hampeligur, ta støvan som man nå. Du skiltar falskjen en avværing. Og en sanna avværing. Du skiltar falskjen en sier dem sannløygan, og det først du ikke fra Jakob Frug sinne. Det jo høylun at du sørst at lesere brev fra honom av portalen og våa-portalen og nå han skriver Facebook, nå han skriver her. Det øyne fra mannen. Og jeg skøyte det, jeg skøyte etter det. Jeg vet, men jeg vet. Jeg vet hvor han Det øyneste du først til en ES-båskap, og en politisk ES-båskap, du får ikke Guds ord fra honom. Jo, som en undanførslo, som en skalkasjøl, men han tåsar utan At utan tås til honom. Alt samalt. Han sier ikke falsk hvordan alvorlig det Han teker ikke god for fullt. Han teker ikke god for fullt, men han teker staten, og ES, og Danmark, og Løgtinge, og Falke for fullt. Tyr han en utforhald av brei-profeter, en svika-profeter. Jeg sier akkurat som en helvetes svika-profeter. Ta jeg sier til at han ikke bannast. Jeg har sagt dere hva han Gjør så vel.